går ikke an å ikke få den. Da er klokka litt over åtte. Onsdag i dag. Tirsdag eller onsdag i dag. Usikker. Vi forlater Kellys motel. Sagan fortsetter. Jeg kan vise dere hvorfor vi forlater. Jeg har vært her et par dager nå, det holder. Hvorfor vi knapt fisker. Det er ikke så veldig artig, altså. Ja, da står vi med i elv. Vi skulle egentlig kjøre i tre timer til en helt ny plass, den andre siden av øya. Så ender vi altså her, av en eller annen grunn. Ti minutter fra der vi var, overnatta. Brun elv og stor elv og alt og sånn. Så lurer jeg egentlig på hvorfor. Hvorfor er vi her? Hva spør jeg denne herren her? Her er vi fordi at her blåste en fisk for to dager siden. Den var jævlig stor. Og nå vet jeg eksakt hvor den står. Den er litt med farger. Går ikke an å ikke få den. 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 Jeg er spent. Hjemme i dag. Ikke hjemme? Ikke hjemme. Ja, du er sikker på det, ja. Det er jo kveld, kvadratcentimeter. Ja, så... Han har vært hjemme, så hadde du visst det. Da var han tatt. Status er jeg kommet med 100 meter opp i elva. Alf startet en kurk lenger ned, og så gikk jeg kurken opp før. Jeg vet ikke hvordan det går med Alf, men... Jeg mistet først en fisk som tok nyfø under i tørrfluet. Hoppet rett opp, tok av nedstrøms, og så ble han bort. Det var en stor fisk. Så skiftet jeg flue, spiss, prøvde på nytt, litt engel opp, ups, der tok jeg fisk, for nedstrøms, sinnssyk fart, den kjappeste fisken har skjedd. Langt ut på bekken, for ned, jeg måtte være over elva, litt håret i fart, så jeg måtte være på andre siden faktisk for å prøve å komme til og få fiske på, for landet. Det er den kjappeste fisken jeg noensinne har sett. Satan, hvor fort han gikk! Åh, dæve! Herlig fisk. En herlig fisk. Regnbue. Større så stor. Åh, fy faen, se på det der.
ordentlig fet kryttpakke med en nødvendighet. Jeg skal tenke på BMI-en på den. Det var akkurat faktisk en fisk her oppe. Så det har vært inn, det var på fisket. Jeg skal ta og skifte og sette på mitt mindre tørrfod. Mindre nyfunner. Kjempefint. Det er en fisk etter flua mi der borte. Skal vi se om vi får den til å komme igjen. Ja da! Åh, det er en fin fisk. Åh, det er kjempefin fisk. Skal du gå ut før her nå? Brunøret. En brunøret, herlig! Hei! Ja da! Oi, flott du!